Hallo, folkens. Jeg tenkte vi kom med en liten statusoppdatering, rett og slett. Og det går egentlig på det at det kommer nok til å bli en sånn liten pause med filmer akkurat nå. Det er liksom traurig årstid, synes jeg. Ventet litt på isen. Det er veldig mørkt. I tillegg så ser jeg at seertallene er ikke så veldig gode nå på denne årstiden heller, så da prioriterer jeg så rett å få jobbe en del heller, som lærer, som vikar da. Sånn at jeg heller har muligheten å ta meg litt fri når det er finere forhold. Så hvis det er noen uker nå der dere ikke får film fra meg, så er det ikke noe å være redd for. Jeg bare, ja, prioriterer å fiske på tida som jeg, eller på årstida som jeg synes er bedre da, rett og slett. Men når isen kommer, og isfiskesongen, i gang, så blir det nok video fra meg. Så det blir ikke så lenge til vi ses. Ha det bra.